Velkommen. Vi skal i denne filmen se på induksjonsbevis. Vi tenker oss at vi får oppgitt et uttrykk for summen av de n første ledda i en tallrekke som består av alle oddetallene fra 1 og oppover. Og helt opp til det n-te leddet, som da er 2n minus 1. Og dette skal da være lik n i annen. Så summen av de n første ledda som består av alle oddetall oppover, det er da n i annen. Og dette skal vi prøve å vise ved hjelp av induksjonsbevis. Og et induksjonsbevis, det består av to trinn. Det første trinnet kalles for induksjonsgrunnlaget. Der skal vi vise at dette uttrykket er riktig for n lik 1. Og det er en ganske grei sak, fordi at når n er lik 1, så har vi kun med det første leddet, nemlig a1, som er 1. Og det skal da være lik n i annen innsatt 1, og det er jo da 1 i annen, som er 1. Vi har nå vist at dette uttrykket her er riktig for n lik 1. Og slik kunne vi jo fortsatt, vi kunne jo tatt med ett ledd til, og så vist at det var riktig, og så kunne vi tatt med enda et ledd. Men det vi er interessert i her, er å vise at det her stemmer for et vilkårlig antall ledd utover, helt ut i det uendelige. Og da må vi bruke en litt annen strategi. Det er da trinn 2 kommer inn i bildet, fordi at trinn 2, det kalles for induksjonstrinnet. Og det vi skal gjøre her, det er å vise at dette uttrykket stemmer for et vilkårlig tall t, eller altså vi antar at dette uttrykket er riktig for n lik t, slik at vi har s, summen av de t første ledda, 1 pluss 3 pluss 5, så det er helt likt det vi hadde her oppe, bare at vi setter inn et vilkårlig tall t i stedet for n, slik. Det skal da være lik t i annen. Så det vi gjør nå, det er å si at vi antar at dette er riktig. Vi vet jo ikke om det er riktig enda, men vi antar det. Og så skal vi nå vise at hvis vi vet hva summen av t-ledd er, da skal vi vise at da er det mulig å finne hva summen av t pluss 1-ledd er. Og da blir jo det summen av de t første ledda pluss ett ledd til. Og det blir jo da ledd t pluss 1. Og dette her må jo da nødvendigvis bli t pluss 1 i annen, siden vi da har med ett ledd til. Og dette skal vi prøve å vise. Og for å vise det, så må vi se litt på hva slags type rekke vi har her sånn. Og det vi vet om den rekka her, det er at det er en aritmetisk rekke. Og en aritmetisk rekke, der er differansen mellom to ledd alltid det samme, og her er den 2. 1 pluss 2 er 3, 3 pluss 2 er 5, og så videre oppover. Og det betyr at ledd AT pluss 1, det kan jo nå vi skrive som ledd AT plusset med differansen som er 2. Men dette ledd AT, hva kan vi si om det? Jo, det må jo være siste leddet i denne rekka hvor vi har summen av de t første ledda. Da må jo det siste leddet her være ledd AT. Så det er da 2t minus 1, og så har vi en pluss 2 som er differansen. Så dette her kan vi da skrive som 2t minus 1 pluss 2, det er da pluss 1. Og hva vet vi om summen av de t første ledda? Jo, vi antok at dette uttrykket her var riktig, så summen av de t første ledda, det kan vi skrive som t i annen. Og det betyr da at summen av de t pluss 1 første ledda, det kan skrives som summen av de t første ledda,
som vi antok da var riktig, t i annen, pluss 2t pluss 1, som vi har herifra. Og dette gjenkjenner vi som en kvadratsetning, og det kan vi skrive som t pluss 1 i annen. Og det vi har vist nå, det er at hvis vi antar at dette uttrykket her er riktig, da har vi nå vist at den summen av tallrekka med ett ledd til, vil da bli dette. Og det vi i praksis gjør nå er følgende. I trinn 1 så har vi nå vist at dette uttrykket er riktig for n lik 1. Så har vi i trinn 2 vist at vet vi at hva dette uttrykket er for ett trinn, så er det mulig å finne neste. Så da har vi vist neste trinn. Og har vi vist at dette uttrykket er riktig da for to ledd, så har vi også vist at det er riktig for tre ledd. Og har vi vist at det er riktig for tre ledd, så har vi vist at det er riktig for fire ledd, og så videre. Og så blir det som slike dominobrikker som bare dytter på hverandre til evig tid. Og vi har nå vist at dette uttrykket er riktig da for alle n større eller lik 1.